Jeg blir overrasket når jeg går under 2000. Da har du i hvert fall gjort et meget, meget godt kupp. De her kjenner jeg godt. De her så meget, meget lite brukt ut. Jeg tipper de her ble solgt for 1000 kroner. De ser nesten ikke brukt ut. Hæ? Så lite? De her ser faktisk veldig kjent ut. Det faktisk akkurat sånn type som jeg bruker. Her står det faktisk DT på lappen. Er det her mine? Har de her blitt solgt? Hvis de her har blitt solgt under 500, så er det verdt for et skikkelig røvekjøp. Hæ? 800? Bare med at det står navnet mitt igjen, bør jo gjøre at verdien er mer enn det.